Ja. Ja, Thomas Romstad, du var først fra seier i Sørlandet. Ja. Så nå det litt annerledes nå. Var det full besetning? Og... I dag var det full besetning, ja. Ja. Så det jo litt annerledes. Ja. Ja, så... Det var litt spesielle forhold kanskje også. Ja, synes du det var? Nei, det var egentlig ganske kjekk silas, men det var... Jeg hamnet litt grann i stille, og da var det noen som klarte å stikke og gå over. Det var for så mange økte og økte. Hvor var det det skjedde? Det skjedde litt før Slemmestad. Ja. Ja. Så... Da var det vanskelig forhold. Veldig vrient, ja. Og... Vanskelig å se hvor mye skulle ja, komme inn og sånt. Selvfølgelig, da er det nesten noen som ser det også, men ja. Det gjorde det ikke, altså. Nei. Så vi seilte liksom godteste linjen som vi tenkte vi skulle gjøre, og ja. Så ble vi hengende der. Seilte dere da på forventet vær ut fra hva værmeldingen hadde sagt? Ja, litt, men det stemte jo ikke med værmeldingen. Så vi følte liksom ikke helt at det var ingen som hadde meldt den, eller vi hadde hvertfall sett den vestavinden som var der nordvest, ja. Så vi seilte det vi trodde skulle komme. Ja. Og når var det det løsnet på en måte for det? Ja. Det var på andre siden av året, ja. Andre siden av året, ja. Ja, da seilte vi opp med en masse. Ja. Ja. Så da, ja, du vil si andre siden, du seilte det faktisk i Sunnland, du seilte på innsiden. Yes. Masse. Det er interessant. Ja, veldig. Så du seilte da gjennom 71 da, ut på ja. Den siden? Ja. Og der hadde du hva slags vind da? Nei, det var litt lettere vind enn kanskje enn det var i Vårbergsund, men det slår så mye. Så krøy ble litt langs land der, så når vi tenkte ned og strøm, ble litt for større på den, så sånn sett er det litt mer problem. Er båten litt tung i denne forhold til dette? Ja, han er litt tung. Han må helst ha 7 knop. Ja. 7-8 knop. Så det er ikke så stort, altså stort sett er det stort, men i forhold til de mer moderne båtene, så ser jeg litt tungt. Har du noen båtseil som du bruker? Ja, jeg har ikke båtseil, men det er ikke, men det er fra denne båten var nylig, det er jo sånn en, altså. Det er ikke helt sånn som så dagens båtseil, men jeg har jo ikke rull, så det er jo ikke dumt. Men så kom du til Drubaksøene, og var det da såpass løst for at du strakk ut, eller måtte du krysse ut i midten? Nei, vi strakk stort sett. Jeg tok rett over bøstsiden, og seilte inn masse der ute og var god fart. For da hadde du vel skråblengden ut og sitte, og fikk utnyttet den? Ja. Og mange av de som var før, altså i klassene før, de seilte litt nær i midten. Jeg synes det er kjempe kjekt å komme her, så det er helt strålende. Ha det godt. Ha det godt.